Vi ønsker jo i dette programmet å ikke bare ta opp ting som skjer i Norge, men også i de andre nordiske landene. Ja, unntatt Finland egentlig, for helt ærlig. Men vi følger veldig godt med i danske og svenske aviser. Og for en stund siden så kom vi over et oppslag i en dansk avis, nemlig Berlingske Tidene, som gjorde oss nysgjerrig. Altså det vekka rett og slett journalisten i oss. Og det denne saken her. Metron har kuk i computeren. Ja, og vi er veldig opptatt av metro, altså T-baner. Det du opptatt av, Atle. Jeg veldig opptatt av det. Ja, og du opptatt av computer quiz. Ja, ja. Ja, og du opptatt av begge deler, metro og computer. Ja, ja. Det har blitt mer og mer, ja. Ja, det har det. Så for å få svar på noen av de spørsmålene, så tenkte vi rett og slett skulle ta en telefon til Danmark og sette opp en satellitt der og snakke litt, få svar på noen spørsmål. Jeg er jo bare oppmerksom på, før vi kobler inn til Danmark, dere i publikum, vi har sagt til de at vi et internettprogram som handler om computers og internett og sånne ting. Så, og da har man vanligvis ikke publikum, så prøv å være litt dempet. Det min innstilling. Vi klare da? Da kommer vi inn Danmark. Hallo, hører du meg? Martin Jakobsen? Ja, det gør jeg. Du teknologileder og jobber med computer, internet, security. Stemmer det? Ja, det riktig. Ja. Vi har nå kommet til delen av programmet vårt som tar for seg computer, digital information, i de andre skandinaviske landene, og denne uken det Danmark som vi retter fokus mot. Vi har en del spørsmål angående oppslag i Berlingske Tidene. Jeg fyrer løs. Det fortsatt kuk i computeren på metroen? Ja, det tid kuk i computeren i metroen. Ja. Vet du noe om hvordan det kom kuk i computeren på metroen? Nei, det kan jeg ikke. Det vet jeg ikke precis annet enn det ofte finner. Var det småkuk? Var det veldig voldsom kuk i computeren? Hvor stort var dette her? Undskyld, hvor voldsomt det var? Ja, var det en liten kuk eller stor kuk? Det er op og ned. Nogle gange er der meget kuk i den, og nogle gange er der ikke så meget kuk i den. Hvordan, vi har et spørsmål fra Christopher. Han jobber med Pointos og scanning i redaksjonen vår. Christopher, du har et spørsmål. Ja, hvordan kom kuk inn i computeren? Jamen, det er bare noget, der sker helt af sig selv. Af sig selv, ja. Mm-hmm. Den bliver lidt småskø, og så går der kuk i den. Vi har fått svar på mange spørsmål. Vi har helt til slutt så har vi Harold. Vi pleier å avslutte med programmet med et spørsmål som har med dogs, hunde, å gjøre. Og du har et spørsmål angående hunden, Harald. Vær så god. Et oppslag i Berlingske Tidene som handler om hunder. Det står der, det journalisten her spør hvorfor skal vi jukke rundt i hundelort i byen? Ja, hva svar på dette? Hvorfor skal dere egentlig jukke i hundelort? Det kan jeg ikke svare på. Hvis jeg drar til Danmark og jokker i hundelort, tror du noen vil reagere på det? Måske. Du tror det. Ja. Nå blir det veldig svake linjer her, Harald. Da har vi ikke noe flere spørsmål, hverken om kuk i computer, eller har du noe mer om jokking? Har du noe mer om... Jeg lurer på om det kuk og jokke i hundelort. Ja, det jo vanskelig å svare på, Martin, ja. Er det ikke det? En gang til. Det kuk og jokke i hundelort? Nei, det ikke. Nei. Du, takk. Da internettprogrammet vårt ferdig, og da skal vi over til noe helt annet. Takk for at du var med, Martin Jakobsen. Takk. Ja, så flinke du var da.